Hei! Velkommen til denne episoden av Brettspill med Takras. Det her mest med Takras, det bare et kaldt navn, jeg heter egentlig André. Denne episoden her skal ikke handle om hverken anmeldelser eller noe spesifikt spill. Nei, det skal handle om mange spill. Hello! Som årlig, nå det 8. år på rad, så det da Midwinter I Haugesund. Og dette en spillmesse hvor de samler seg, og folk samler seg, og spiller spill, og sosialiserer seg med folk som glad I den hobbyen her, og rett og slett har det gøy I 4 dager. Så Haugaland Brettspillklubb står da bak denne begivenheten, og det 8. gang som sagt. I år så det en liten nyhet. Vi får nemlig besøk av, eller de fikk nemlig besøk av designer Ignacy Cevicek. En designer fra Polen som kjent for blant annet 51st State, Robinson Crusoe, Adventures of the Cursed Island, og står bak selskapet Portal Games. Og Portal Games, de står bak veldig mange kule spill. Men spillet har kommet med nå, det Imperial Settlers. Det ble lansert nå I Essen I fjor, og det et knallkjekt spill. Jeg synes det, og jeg visste om det lenge før det kom ut, fordi jeg en 51st State-fan. 51st State, det et spill jeg ikke har en anmeldelse av, men det kommer snart en av Imperial Settlers som har erstattet forgjengen sin totalt for meg. I og med at Ignacy Cevicek var der, så var jeg såpass heldig at jeg fikk lov til å få et intervju med han. So, hello, and welcome to Norway. You are here at the Midwinter now, visiting the board game club Haugland Brettspillklubb. Yep. Yeah, I heard they met you in at Essen, yes. And it has a nice story. Yes, they were convincing me that Norway is not that bad during the winter and that I should not be afraid and that I should be calm. I didn't believe him, but finally I came, and in fact the weather is not that bad as I expected, and Norway in mid-winter is not that dangerous. No. Well, yeah, actually, we call it lucky when we have snow. Okay. Yeah, in winter at most. You know, I was Norway snow. It was very dangerous picture for me. So yeah, because in one game there's no snow. It's this game, which has Imperial Settlers. So this is a fairly new game. It was released at Essen. Yeah. Yeah. So this is of course from the 51st State series. A game which I love, and I think you've played a lot of games, thanks. But I have to say that this game has actually replaced it for me. Yeah. So that was the plan? Yeah. It was the plan. Yeah. So tell me, what made you change 51st State into a new theme? And 51st State is a game that has many awards and great feedback from the hardcore gamers, but it was impossible to present the game to the convention because it is so difficult with this all different icons and all different rules, yeah. And basically we were not able to promote the game. So the guys who bought the game and played at home, appreciate the game and like the game, as you said, but it was super hard to promote the game and gain new gamers. Yeah. So I tried to find a less awkward theme for the game, less icons, simpler rules, so the same engine, the same mechanism, but much simpler. And now we go to conventions and everybody plays the game and understand it, and here we have a tournament, yes, and it's much easier. So still I'm promoting the same engine, the same concept and mechanism, but in a much simpler way, and it works. Yeah. And of course the expansion. Why can we be friends? Yeah. So, well, I know why we can't be friends, because we are all battling, and yep. I want your stuff. And, yep. But it introduced the open resource, which yep. was open a part of the first. Yep. Yeah. That was in 51st State, yep. but it was removed. Is that a conscious request? Because, yes, yes. So these Imperial Settlers, the base game, had to have super simple rules yes. to promote the game very easy. And now new expansions will add new features from the 51st State line, more new cards, more difficult cards. The next expansion, I have a feeling Norway we can play later. Mm. And it introduces another concept from 51st State line. So yes, I will be using some cards, some skills and abilities from 51st State yeah. and introduce them to Imperial Settlers line. But slowly, step by step, step by step. So yes. players can learn it slowly and can understand it. Yeah, it's a good idea.
So I can't wait for the next expansion. So what will be the main features of the new one? You will be trying to gather sets of cards. So for example, to have three red cards or three pink cards or three gray cards. And if you manage to have such a set, you will score points or get some more stuff. Mm-hmm. So you're trying to making sets of cards. Okay. It changes the way the game is played. Yeah, of course, you have to prioritize different cards. Yeah. Sounds interesting. Will there be any new interaction cards? No, I think no. Okay, I'm still looking forward to it. So I liked the new volcano card. It was a bit special. Yes. So every time I look at this, it's like, oh, it's a volcano card, and it's not my turn. Yeah, I know that. So that was a bit interesting, but it's not very easy to use either because you have to time it. You have to pay to source and so yeah. Okay, so it's going to be a tournament today, and a lot of people have signed up for it. Yeah, this is crazy. I heard there's 20 people so far. Yeah. So this is a huge tournament, yeah. Yeah. Yeah, I've heard it many times, especially solo game. I like games where I can play solo and actually have a challenge. And the expansion, Why Can't We Be Friends, made it even harder. Yes, and in the second expansion there will be new cards for solo, there will be Egyptian, and there will be Japanese, yes. Yeah. So, I probably know the answer for this already, but is there any plans for a new faction? Yes, we are going to release new faction, hopefully for Gen Con. So hopefully during the summer, July, we will have a new faction. I'm playtesting it right now, creating it, and we will see. If I manage to playtest it in time, it will be released for Gen Con. Okay, well, I'm really looking forward for that. And that expansion will also include the Wagon Viva Friends kind of interaction cards. Yeah. So you will buy a faction box, and it will include card packs for Why Can We Be Friends and for the second expansion, so you catch up immediately with the previous expansions. Okay, so they are separate in the box. Yeah. Yeah, well, it's a great idea because you don't have to have the Why Can We Be Friends. Yeah. You can just buy base game and new faction. That's a good idea. I hope it will work. I'm very excited already. So another game you mentioned is the Stronghold. Yes, Stronghold second edition. I brought here prototype. Yeah. And in a fact, it is the first public presentation. So this is the first time I'm showing this prototype outside our office and outside our closed testers group. Oh, okay. And this is a new edition of the game we published in 2009, Stronghold. And now we are doing a new edition, which just like in Perceptors, simpler rules, faster gameplay, better artwork, everything is polished and much more user friendly, I would say. Yes. Yeah. And I'm very eager to play here with people and see if it's really true and if it's really much easier to play now than the old edition. Yes. So if people can very easily understand what's going on and play the game. Yeah. So I hope that Stronghold second edition will be decades of making the game so easy to play, yeah. So you just enjoy the gameplay and you don't care about some details about the rules. Yes. Yeah. I do have one question about the artwork of Imperial Settlers. I used to play Settlers from video game. Yeah. And I have to say it's very similar. Yeah. Yeah. Is there? It was on purpose. Yeah. It is super popular for our generation of guys. Yes. Yeah. Who played as a kid Civilization and Settlers. Yes. We played all these games. Yeah. And we thought that if we present the artwork that connects players with the memories from the childhood, it will be cool for them to, okay, I know it from my childhood, I played it as a video game, so now I want to play the card game version, and it works, yes. People very easily understand what's going on, and they see these all small buildings and the settlers going on the streets, yeah, so yeah. It is done on purpose, yeah. Yeah. Yeah, it worked for me. It was like, oh, I like the artists already, the artwork. So, yeah. Well, thank you for your time. So, thank I hope you. You enjoy the rest of the weekend. I hope good luck at the tournament. Yeah, thank you. Wasn't needed. So, I hope we have a very good winner. No doubt. Yeah. No doubt. Okay. Thank you. Thank you. Yeah. Thank you. Yeah. Under midvinter så kan du kose deg med godt selskap og mange mange spill. Jeg tar som jeg med meg noen spill som jeg kan låne ut til de som vil, og absolutt ikke alene om jeg gjør det. Det er veldig mange andre som frivillig tar med seg spill fra egen spillsamling og legger dem på et stort bord,
så alle kan få låne og spille og kose med de spillene som du har. Og det kjekt å se at noen låner spiller mine også, for da vet jeg at ja, det flere som har interesse av mine spill, og jeg kan bruke min verdi til å gi andre verdier da, i form av spillglede. I løpet av de fire dagene som det Midwinter varer, så det muligheten for å melde seg på turneringer. Noen av turneringene, blant annet Krøkkel, så kan du bli norgesmester i Krøkkel. De har fått offisiell tillatelse til å arrangere det, og dermed det ekstra kult og mer prestisjefullt å vinne denne turneringen. En annen turnering som også blir faktisk verdens største turnering i den sammenhengen her, Imperial Settlers. Så dette verdens største Imperial Settlers turnering til nå. Det jo kult at det i lille Norge, og Ignacy Cevicek selv, han var med og overså at alt gikk som det skulle. So Ignacy told me that this tournament, Imperial Settlers tournament, was the largest in the world. So we are very proud of that Midwinter 8 can host this edition. Midwinter 8 Imperial Settlers edition. Per Bjarne, the camera is rolling. So you have to. Why did you say my name? We had few tournaments in Poland so far, but none was so big. So for me, the whole room of Imperial Settlers is an amazing experience. So even if I have a flu and I don't feel very good, these few hours will be super fun for me. So thank you for participating. And thank you. Yes. Det var en stor turnering, veldig, veldig mange som var interessert, og det var faktisk 26 stykk som møtte opp til turneringen, og bare én stod igjen som vinner. Historien ble litt annerledes for Krøkkel. Da det jo også vanligvis at det blir én vinner, men i år så var det en såpass situasjon at det var ikke nok med en tiebreaker, for det var ikke noen regel for det, så det ble hele to vinnere. Så det kan gå sånn også, og det litt kjekt. Og ekstra godt var at situasjonen løste seg veldig godt. Som en ekstra bonus for meg i år, så fikk jeg også holde min egen turnering i Vett og Vedding. Her hadde jeg klart å finne mange obskure spørsmål, og ja, folk måtte bare gjette som de kunne egentlig. Vett og Vedding handler jo ikke om kunnskap, men om å gjettesette kunnskap. Etterpå skal du vedde om hvilke lag som har gjettet riktig kunnskap. Så Vett og Vedding funker fint. Det ble 20 spillere, og de fleste hadde veldig sprik på svar. Det var litt spesielt. Og i finalen så var det da 5 stykker som gikk videre til en lynrunde. Og da var det bare én vinner selvfølgelig. Så det spennende å prøve ut å holde en turnering også. Det blir også skrevet neste år, kanskje skal holde en annen type turnering. Det får vi se. 4 dager høres ganske mye ut, kanskje. Men det går veldig fort. De åpner på regel dørene klokka 10, og så stenger de ja, når siste man går hjem. Men det går så fort, for det er så mye spill å prøve ut, det er så mange folk til å snakke med, det er så kjekt, og plutselig så er tiden gått, og du føler at du har vært der en time eller to, kanskje ikke sånn, men så er det plutselig over. Det er litt trist, men det er bare å se frem til neste år igjen, og alle er velkomne, for dette er nemlig et åpent arrangement, og det er bare å møte opp hvis du er interessert, og gjerne ta med deg en venn eller venninne, og bare hygge deg. Det er kjempelett å komme i kontakt med andre folk. Og i år så var det litt færre turneringer enn det pleier å være, så det er litt mer åpenhet for frispilling og ikke bare gå fra den ene turneringen til den andre. Noen spill som jeg fikk prøvd ut som jeg ikke har prøvd før, det var da blant annet Mysterium. Dette er en fin blanding av Cluedo og Dixit. Cluedo er jo egentlig et kjekt spill i seg selv, men det er jo denne trille med terningene som jeg ikke er så veldig glad i, og så mye tilfeldigheter. Og Dixit er et kjekt spill det også, men det er mer en aktivitet enn et spill. Jeg liker det godt, absolutt. Men i Mysterium så har de blandet begge disse komponentene til å lage et spill ut av Dixit. Du skal da prøve å finne frem til en løsning. Vi har en stykk som spiller spøkelse som skal gi hint om hvordan noen har dødd. Og da skal du bruke disse hintene til å prøve å gjette det frem til hvilket våpen som er brukt, hvilket sted det har skjedd, og hvem som er utført drapet. Det er ikke lett i det hele tatt, spesielt ikke å være spøkelse. Og jeg har spilt det flere ganger i løpet av helgen, og det er et knallbra spill, så det gleder meg sterkt til å komme ut på engelsk. Andre spill jeg har prøvd i løpet av helgen, det er blant annet Star Wars Imperial Assault. Det var kjekt å prøve det igjen.
Og Legacy Encounters med alien-tema, det var virkelig kule spill. Jeg lurer på hvordan Legacy i seg selv men jeg synes Encounters funker veldig bra, veldig tematisk. Han som lærte meg det første gang, han døde jo etter et par, tre runder, mens jeg kunne spille det en halvtime videre. Så ikke kjekt for han, men kjekt for meg, for det var alltid min tur. Jeg fikk prøve en runde med Eldritch Horror og den siste utvidelsen Mountains of Madness. Et veldig fortelleraktig spill hvor du har veldig lite kontroll, men eventyret bringer deg videre da, og du må samtidig prøve å bekjempe ondskapen da, med å lukke såkalte portaler. Og ja, det var et artig spill. Spilte det med 6 stykk. Det kan jeg ikke anbefale hvis ikke du har en hel aften med de beste vennene dine, for det tok litt tid. Men vi ble ferdige da, og vi klarte det ikke selvfølgelig. Men gleder meg til å prøve det igjen med litt færre spillere eller med et annet selskap. Og det ble selvfølgelig gjensyn med Eldersign. Og nå kommer jo snart siste utvidelsen Gates of Arkham ut, så det blir jo spennende å prøve det ut. Jeg har hørt at det skal gjøre det mye vanskeligere. Det var det for denne gang i Brettspill med Takras. Jeg håper du har fått gode innblikk i spill og hva som finnes der ute, og jeg håper virkelig jeg kan se deg inn til midvinter. Hvis du ser meg, så bare ta kontakt. Jeg synes det kjekt å møte nye folk, og jeg ikke så veldig flink til deg selv å ta kontakt med andre, så hvis du tar kontakt med meg, så er det bare bra. Jeg setter pris på tilbakemeldinger, så ikke vær nervøs for det. Ok, vi ses da.